Hei og velkommen. Som dere gjerne merker, så hadde vi litt tekniske problemer. Jeg håper de har løst seg nå, så vi starter helt på nytt. Vi skal i dag høre Espen Johnsen, professor i kunsthistorie ved Universitetet i Oslo, fortelle om Erling Viksjøs formative år, og blant annet arbeidet med regjeringsbygningen. Johnsen er aktuell med boken Erling Viksjø, eksperimenter i form av betong, som er utgitt på Pax forlag. I tillegg har han bidratt som rådgiver i utstillingen Bevegelser i betong, som åpner i Nasjonalmuseet Arkitektur, så fort Oslo kommune letter på tiltakene for smittevern. Mari Lending, som har vært redaktør for boka til Espen, skulle opprinnelig vært her, men kunne dessverre ikke komme. Så i stedet for så vil Øystein Ustvedt, kurator i Nasjonalmuseet, gi en introduksjon. Hvis dere har noen spørsmål, så kan dere bare bruke kommentarfeltet, og så tar vi opp disse spørsmålene på slutten av Espens foredrag. Så takk igjen for at dere ser på, og vær så god, Øystein. Takk for det, Karianne. Vi prøver igjen. På agendaen i dag står altså en flunkende ny bok om Erling Viksjø, skrevet av Espen Johnsen. Jeg vil gjerne begynne med å gratulere både forfatteren og forlaget med en veldig flott og viktig bok. Det er på høy tid at vi får en slik publikasjon om en så viktig, interessant og spennende arkitekt. Og kanskje kunstner også. Espen Johnsen har jo også vært kunstnerisk rådgiver til utstillingen som nå står ferdig på Arkitekturmuseet, og som vi ser frem til å kunne tilby vårt publikum. Disse to prosjektene har pågått på mange måter parallelt. Espen med boken sin og vi med utstillingen, og det har vært en gjensidig utveksling underveis. Det har vært et spennende prosjekt, og engasjementet for dette materialet kan jo spores tilbake til den diskusjonen som oppsto i 2011 i kjølevannet av diskusjonen omkring Erling Viksjøs hovedverk, Regjeringskvartalet, etter bomben 22. juli 2011. Hva skulle man gjøre? Siden den gang så har jo Espen Johnsens forskning på Viksjø bidratt sterkt til en ny sterk interesse for Viksjø. Her i Nasjonalmuseet har vi hatt flere prosjekter som har belyst arkitekturen hans fra forskjellige vinkler. Og interessen steg jo ytterligere når debatten om Y-blokka vokste til. Vi hadde arrangert et seminar i våren 2019, Hva er det med Y-blokka? Som på mange måter var et viktig skritt i retning av den utstillingen vi nå har på Arkitekturmuseet. Men jeg har jo hatt gleden av å følge dette bokprosjektet som vi i dag skal høre om. Og en av grunnene til at jeg har gleden av det, er at jeg for noen år siden kom over et maleri i Nasjonalmuseets samling, som har vært veldig lite påaktet. Det var få som kjente til det. Det er dette bildet her. Det er jo kanskje ikke noe sånn oppsiktsvekkende, spennende bilde i utgangspunktet, men det var jo da signaturen som gjorde utslaget. For det var Erling Viksjø, 45. Jeg var jo klar over Espen Johnsens arbeid med Viksjø, og han hadde fortalt at Viksjø malte på si. Og dette vakte jo veldig interesse. Så dette har ført til at vi har hatt en pågående diskusjon om forholdet mellom Viksjøs virksomhet som maler og arkitekt, som har vært veldig interessant. Dette portrettet er jo da et bilde av Tor B. Kielland, som var direktør ved Kunstindustrimuseet i 30- og 40-årene. Og Kielland var jo veldig kjent for å være en eminent historieforteller, og en veldig god til å tegne. Og det er det Viksjø her portretterer han som, nemlig en historieforteller. Men hvis du vil vite mer om akkurat dette bildet, og hvordan det havnet i Nasjonalmuseets samling, så er det kanskje publikasjonen vi har laget til utstilling best å oppsøke. Den er tilgjengelig i museets nettbutikk. Men den boken vi skal snakke om nå, det er denne her. Erling Viksjø, eksperimenter i form og betong. Og forsiden her, Espen og forlaget har jo valgt et maleri på forsiden. Et selvportrett fra 50-årene.
Og siden de har valgt et maleri som utgangspunkt her, så tenkte jeg at det kunne være fint å si noen ord om Viksjø som maler. Det er helt klart at Erling Viksjø var sterkt interessert i kunst. Han kommer fra en familie med mye kunst. Moren er tegnelærer, og søster blir kunstner. Så han har stor fortrolighet med kunst i utgangspunktet. Dette portrettet av Kielland som vi så i sted, det stammer fra et opphold på Grini fangeleir. Og vi kjenner ganske mange malerier av Viksjø fra dette oppholdet. Der Grini blir altså arrestert av tyskerne, satt på Grini som en gissel for en bror som er aktiv motstandsmann. Og på Grini så havner han jo selvfølgelig på arkitektbrakka, men det er helt tydelig at han da har besøkt også malerbrakka i løpet av dette oppholdet, hvor da disse maleriene kommer til. Det var jo slik på Grini at det var dårlig mat og dårlig forhold, men de innsatte hadde relativt mye fritid. Etter at arbeidstiden var gjennomført, den daglige arbeidstiden var gjennomført, så kunne de gjøre stort sett det de trivdes med, og mange malte. Og i denne malebrakka så var Hans Ryggen en sentral figur. Og mange av Viksjøs malerier fra dette oppholdet på Grini følger på mange måter sporet fra Hans Ryggen. Det handler om skildringer av mennesker i fangeleiren, landskaper, blomsterstillebener, og igjen litt sånn ledig, ekspressiv, men grunnleggende realistisk bunn i seg. Her er det et maleri av, typisk maleri av Hans Ryggen, som Erling Viksjø selv eide, ervervet rett etter krigen og hadde hele sitt liv. Og den fikk en prominent plass i Viksjø-familiens stue. Så det var tydelig at Hans Ryggen betydde mye for Viksjø, og han var jo også da gift med Hanna Ryggen, som Viksjø kom til å ha store samarbeid med. Men Viksjø han fortsetter jo da å male på fritiden etter krigen, og utvikler seg veldig som maler, og det er helt tydelig at han har veldig interesse for moderne kunst. Det ser man jo av dette bildet her. Veldig interesse for moderne problemstillinger, hvordan gjengi tredimensjonal form på en todimensjonal flate. Her er det jo sporet fra de moderne mestre som Matisse og Picasso. Og Picasso skulle jo bli en stor samarbeidspartner senere. Men trekk vi har festet oss litt ved er jo denne interessen for denne bakgrunnen i dette bildet og tilsvarende bilder. Denne veldig interesse for hvordan fyller store flater store, med mønster. Det er en sånn klar forbindelse med et hovedtema i hans arkitektur også. Hvordan fyller disse store betongflatene med interessant visuelt materiale. Viksjø han ble jo kjent med mange kunstnere. Først med Hans og Hanna Ryggen, og Kai Fjell og andre. Men det er jo kanskje særlig et ektepar som blir veldig viktig. På begynnelsen av 50-tallet, eller litt inn i 50-tallet, så møter han jo Carl Nesjar og Inge Sitter i Frankrike. Og de var jo da unge, radikale kunstnere som jobbet abstrakt. Og det er tydelig at Viksjø ble ganske fascinert av det de holdt på med. De blir gode venner, og det blir begynnelsen på et stort samarbeid, som selvfølgelig i første omgang smelter til med Høyblokka, men også dette store samarbeidet med Nesjar og Picasso. Her er det, nå ser jeg at i malerien, også i sine malerier, så tar på en måte Viksjø opp elementer og prøver ut ting som disse kunstnerne holder på med. Komposisjon, stofflighet, formdannelse, og så videre, mønsterstrukturer. Dette bildet av Inge Sitter hadde han også i sitt eget eie. Men det som er interessant med å se Erling Viksjø som maler er at han er veldig nysgjerrig. Det er helt åpenbart at han er veldig åpen for nye ting i tiden. Nysgjerrig person og prøver ut ting som ligger i tiden.
opptatt av det som er avantgarde, det som er det nye. Her for eksempel så har du et maleri som er helt annerledes enn det vi så tidligere. Det har jo elementer av gammelt glassmaleri, kunne man si, men også hypermoderne kobra-ekspresjonisme, som var veldig fremme i den tiden dette kommer til. Og så, siste bildet jeg hadde lyst til å vise, er en collage som trolig er fra begynnelsen av 60-årene, hvor han tar opp avisfragmenter og blander i malingen. Og collage var jo veldig hett tema på begynnelsen av 60-tallet, som blant annet Inge Sitter tok opp. Så det er denne veldig eksperimenterende, nysgjerrige innstillingen, både på form og materialer og virkemidler, som jo det er klare paralleller mellom han som maler og som han har i sin arkitektur. Så det er jeg temmelig sikker på at Espen Johnsen også vil komme inn på i sitt innlegg her. Så da med det vil jeg egentlig bare ønske forfatteren hjertelig velkommen. Ja, takk til Øystein Ystvedt for en veldig fin introduksjon, og takk ikke minst til Nasjonalmuseet for å bli invitert inn hit for å snakke om denne boken som jeg da har skrevet, og som nylig har kommet ut. Og også takk til Nasjonalmuseet for et veldig inspirerende og hyggelig samarbeid som vi har hatt det siste halvannet året, delvis omkring boken, men først og fremst omkring utstillingen også, hvor vi har hatt en interessant faglig utveksling. Nå er det jo slik at denne boken her, den handler ganske mye om arkitekten Erling Vikstø, og har et omdreiningspunkt knyttet til regjeringsbygningen. Men jeg tenkte at vi skulle også snakke litt mer om personen Erling Vikstø, og ikke minst også snakke litt om betongarkitekten Vikstø, og også hvordan han utviklet seg som utstillingskurator. Og de temaene er valgt litt ut for at de skal stå mer til den utstillingen som da står klar til å åpne på Nasjonalmuseet. Det er jo slik at vi vet jo i alle fall i norsk offentlighet ganske mye om våre forfattere, dramatikere, enkelte billedkunstnere, men vi vet ganske påfallende lite om våre sentrale arkitekter. Og det å viderebringe til offentligheten litt mer om sentrale arkitekters personlighet og deres virke på en bredere forstand, det har vært en av målsetningene da med boken. Boken den åpner slik med en formulering at og det å stille seg frontalt foran høyblokken, y-blokken eller en rekke av Vikstøs arbeider, det er en form for konfrontasjon. Vikstø, han lar deg som betrakter ikke slippe unna. Du møter arkitekturen, og den er synlig mange steder selv på avstand. Du ser den som en silhuett i landskapet, eller du møter den direkte i møte på gaten. Og denne form for konfrontasjon da, den preger Vikstøs bygninger. Enten det er Bakkehaugen, eller for eksempel Y-blokka med Picassos utsmykning, eller Elkem-bygget, eller det er Norsk Hydro-bygget. Og denne konfrontasjonen er nesten som et sånn komponert maleri i seg selv også. Og så se her for eksempel hvordan denne konglomuren inngår som en komposisjon av rektangler. Og så dette i seg selv, dette fotografiet i seg selv, er også en visuell sterk virkning. Men så er det det at disse bygningene skal betraktes litt på avstand. Derfor er det viktig at de har dette plastrommet foran seg, et cetera og sånne ting, for å få fram denne perfekte perfeksjoneringen som disse bygningene representerer. For de er veldig sikre bygninger som liksom er utrolig gjennomarbeidet og gjennom utrolig mange stadier liksom før det har nått sin perfekte form. Men Vikstø selv,
han snakket om at det som var viktig med et bygg, det var ikke at det er pent, men at det har karakter. Og det er slik vi også skal forstå Viksjø. Han er opptatt av karakteren i bygningene. At de har en egen identitet, en egen form som er gjenkjennelig, som gir dem en form for identitet og karakter. Og han er også litt påfallende at han ofte når han velger selv å presentere sine byggverk, så skjer det ikke frontalt, men med fotografier eller perspektiver tatt fra siden. Og når de tas fra siden, så får det fram bygningsvolumet, det skulpturale bygningsvolumet i Viksjøs arkitektur, mye bedre. Men du får også frem overflatevirkningene, som man er så ekstremt opptatt av, bedre, og du får også frem lys- og skyggevirkninger. Så denne plastiske behandlingen av komposisjonen av bygningen er mye bedre sett fra et skråblikk da, som disse illustrasjonene ofte tar frem når vi da ser på Viksjøs egen arkitektur. Andre arkitekter, for eksempel som Sverre Fehn, han liker altså den frontale fremstillingen av bygningsverkene sine, men Viksjø foretrekker denne. Så litt tilbake til boken. Altså, den er en såkalt arkitektmonografi, og der har jeg vektlagt noen aspekter. Det ene er at personen og kunstnerarkitekten Viksjø kommer frem og blir fortalt litt om. Den gir et riss av hans virksomhet i en del av disse to innledende kapitlene. Og så er den også meget opptatt av å belyse Viksjø spesielt i en internasjonal sammenheng, i en internasjonal arkitekturhistorisk sammenheng. Samtidig som vi også kommenterer noe hvordan han posisjonerer seg i en norsk kontekst. Han er jo litt på siden. Viksjø er en outsider i den norske arkitektmiljøet. Han er ikke innlemmet i denne Pagon-gruppen. Han er som liksom jobber for liksom glassarkitektur og en veldig modernistisk linje. Han er heller ikke i dette Knud Knudsen-miljøet som liksom liker litt mer stillferdige, organiske hus. Han har en egen avantgarde-posisjon. Men, så, som det står her, så er jeg også opptatt av å belyse Viksjø i en samfunnsmessig og en politisk kontekst. Det er nesten umulig å ikke gjøre det når man behandler etterkrigsarkitektur. Og Viksjø, som boken tar opp, har en del politiske berøringspunkter som er interessante. I tillegg til det så går boken ganske mye inn på å belyse arkitektur sett gjennom ulike stadier. Hvis vi skal forstå meningen bak et byggverk, så fokuserer denne boken her på at ja, da kan det ha en verdi av å se hvordan et prosjekt utvikler seg over tid. Fra de første skisser til et utkast til det blir responser og stadige bearbeidelser. Og det blir gjort veldig mye knyttet til regjeringsbygningen. Men så er det et aspekt til, at det er ikke bare hvordan disse prosjektene endrer seg, men også hvordan de fremstilles. Om de gjøres med ideskisser, perspektiver, modellfoto, eller for eksempel da, om vi kan se noen sammenligninger med Viksjøs egne malerier, litt som Øystein var inne på. Men så kom vi ikke utenom at boken også handler om hvordan Viksjø utvikler sin betongteknikk, og også hvordan han da streber etter dette idealet om kunstartenes syntese. Så etter hvert så skal vi da komme til å diskutere litt mer og presentere litt mer de to siste aspektene her. Kunstnerarkitekten Erling Viksjø er jo litt interessant, også Øystein har jo allerede vist dette maleriet, som da er malt i 1950-53. Vi er ikke helt sikre på dateringen. Selvportrett i blå skjorte. Blå skjorte kan nok tyde på at han sikter til oppholdet på Grini. Men så har det denne risseteknikken, og så har det denne todelingen av seg, som viser litt Viksjøs litt sånn tosidige karakter. En lys og en mørk side. Han har jo noen sånn rått over seg også i sin arkitektur, og det viser han også i sine malerier. Og denne tosidigheten kan jo minne om Edvard Munchs Hans Jæger fra 1889, som også har dette portrettet som er veldig, har denne lys- og mørke siden. På fotografier da,
så er ikke Vikersund så frontal. Han viste opp til blikkene, og han skur bort. Han ser på siden. Og det har vi for eksempel dette fotografiet her, som viser at han har en sånn, hever armen sin, oppknepet skjorte, store klaffelommer, og så skur han bort. Og denne type fremstilling, det ser vi flere fotografier av Vikersund. Her har vi et annet lite foto, samtidig, sammen med en byggeleder på regjeringsbygningen. Og så har vi også denne imagen, denne arkitekt-imagen, med denne litt sånn uformelle stilen. Og der kan vi si at Vikersund sannsynligvis, eller i hvert fall er påfallende, likhetstrekk med dette lille portrettet som vi har tatt fram her, av Alvar Aalto, som også var en helt hos Vikersund. Men denne evnen til å liksom ikke være frontalt møtende, den ble også kommentert i samtidens media. Blant annet så har vi da i Dagbladet en artikkel fra denne forfatteren Pinkerton fra 1954, hvor han skriver en mann som ikke skriver i avisene, for han Vikersund skrev ikke, han var veldig tilbakeholden på dette, oppsøker ham, ikke fordi han vil skjule noe, men tydelig fordi han vil unngå noe, nemlig en samtale. Han ser litt til siden når man oppsøker ham. Det er en befestelse på denne mannen som liksom skygger litt unna. Og vi har også andre fotografier av Vikersund som tatt i mer privat øyemed, som allikevel viser noe av denne karakteren. Litt om familien Vikersund, for den er også litt interessant å høre om. Her ser vi da et fotografi fra 1950 i forbindelse med at hans far, Hans Olav, fikk kongens fortjenstmedalje. Og så er det da hans kone og da Vikersunds mor ved siden av her. Og så er det da disse fire barna som de fikk. Hans Olav Vikersund, han var folkeskolelærer, opptatt av matematikk spesielt. Og en nekrolog som blant annet av Høverstad skrev i 1953, hvor han da skrev om faren da, at han gjorde det ei æra til å ha navnet Vikersund. Og det var interessant at han skrev i 1953, hvor det var den ennå veldig opphetede debatten om regjeringsbygningen. Og han skrev også om at faren var en som la karriere til side. Han var ikke opptatt av økonomi, altså ikke la oss egen karriere til side for å holde seg i folkeskolen, og var en generøs person som ikke tenkte på å på noen måte bli rik da, på et vis. Og noen av den samme karakteren til faren, det ser vi også hos Erling. Men også moren er Johanna Elisabeth, er interessant. Hun var tegnelærer, og hun har helt klart gitt barna sine en formekunnskap og inspirert, og det var hun som direkte oppfordret Erling til å bli student på NTH og velge arkitekt som levevei. Vikersund som tegner er jo ganske flott og interessant. Jeg har noen illustrasjoner fra det med boken, hvor han liksom her er en mester og en utrolig sikkerhet i tegningene sine til å liksom fange inn landskapet. Og landskapets konturer. Og ofte er det gjort også med en sånn sammenhengende strek. Her ser vi da fra et norsk kystlandskap, men vi kan også se det i denne skissen her fra en studietur i 1948, sannsynligvis i et sydfransk landsby, som også har denne nesten sammenhengende streken. Og det er så utrolig sikkert gjort det Vikersund gjør i disse enkle tegningene. Men tegningene hans kan ha en viss politisk kommentar, men dog i den samme teknikken, uten at vi helt spesifikt vet hva det kan bety. Det var tegneren Vikersund, men noe som boken legger vekt på er også Vikersund som Vikersund sine arkitekturperspektiver. Og der skiller han seg ut, her ser vi han da, stilt foran et konkurranseutkast han laget til Bergen Rådhus. Og dette utkastet er jo påfallende malerisk. Så hans samtidige maleteknikker la han tydeligvis
inn i disse perspektivene. Og disse perspektivene må også for juryen ha skilt seg så mye ut at man kan virkelig spørre seg om man faktisk identifiserte seg selv med denne maleriske fremstillingen. Det skal egentlig være anonymt på en måte. Og så er det ofte, som jeg diskuterer i boken, litt sånn retoriske strategier i disse maleriske fremstillingene. Her nedtoner han for eksempel da dette rutenettet som egentlig da skulle være her for å ikke få frem den mer hvite virkningen som han hadde tro på at betongen da her skulle få. Og det er en interessant sammenstilling med disse tegne- og maleteknikken også med hans malerier. Her ser vi et perspektiv fra desember, i hvert fall publisert i Aftenposten desember 1949, hvor han hadde fått beskjed om å bearbeide hagen foran regjeringsbygningen. Og disse litt nervøse strektegningene her, de ser vi også går igjen i hans samtidige malerier. Viksjø, han tok, når det gjaldt fotografier, tok ikke egne, ja, han tok noen egne fotografier, men også i først og fremst så er det jo Teigen som han bruker som hans husfotograf, og som har tatt noen fantastiske fotografier av hans bygninger. Her ser vi da fra toppen av denne norske hydrobygningen, og på denne takterrassen så er det også dette veldig skulpturelle heiselementet, eller tårnelementet, som viser noe av denne visuelle evnen som Vikstø har, og til å feste noen til å utforme noen arkitektoniske elementer som rammer inn og som har veldig mye blikk ved seg da, på en måte i enten at du fester blikket på noe eller at du også ser ut av bygningen. Denne tosidigheten preger en del av Vikstøs fremstillingsform. Hvis vi går litt mer kronologisk til verks da, så er det jo at han på midten av 30-tallet utdannet seg til å bli arkitekt på NTH. Og han får veldig høy berømmelse for å gjøre fantastiske tegninger, men også at han er god i geometri og matematikk, altså typiske evner fra sin far, og så er det disse tegneegenskapene fra sin mor. Her har jeg tatt fram et utkast som han da blant annet gjør, som han har kalt Villa for kunstner. Veldig modernistisk, småinteressant prosjekt på mange måter. Mest fordi at det viser en gigantisk villa for en kunstner. Og det viser noe av den statusen som Vikstø var villig til å gi kunstneren da, allerede på et tidlig tidspunkt. Så ser vi da ganske flotte tegninger som han gjør. Rundt denne tiden, da, midten av 30-tallet, så skjer det også andre ting i privatlivet hans. Han blir i 1934 forlovet med Krismar Ovesen, Kiss, som hun går under navnet på. Hun var en lovende pianist, men som var villig da til å oppgi karrieren sin, og som flytter til Vikstø i Oslo rundt 1936, hvor de da gifter seg, og blir en viktig person i livet hans, som er stadig med på blant annet studiereisene til Vikstø. Og Vikstø også maler henne flere ganger. Og blant annet så er hun med på en liten sommertur til en liten hytte i Skirdal, og under denne tiden, den sommeren 37-38, vet jeg ikke helt, så tegner Vikstø blant annet da på en del konkurranseperspektiver. Dette er tegninger som vi ikke har kjent til tidligere, som har vært morsomt å ta fram, og som viser dette modernistiske formspråket som Vikstø nå jobber innenfor. På denne tiden så er han da samtidig assistent hos Ove Bang. Og i noen av disse tegningene så ser vi også en fantastisk tegneegenskaper, men vi ser også en arkitekt som legger inn utsmykningen i arkitekturen som et viktig element. Så dette forholdet til billedkunst, det er altså noe som Vikstø har med seg fra ganske tidlig av. Dette er da blant annet et utkast til et rådhus i Sandefjord i 1940, som han ikke får noe premie for. Men han blir ikke premiert, men han blir blant de fire innstilte i dette utkastet, som altså er til regjeringsbygningen, og som da, hvor flere fra dette arkitektkontoret til Ove Bang får premie. Og her ser vi da dette arkitektkontoret avbildet i Aftenposten med blant annet Vikstø, Sofus Haugen og blant annet Ove Bang helt til høyre der. Et lykkelig arkitektkontor var da blant annet titlen til denne avisartiklen.
Og dette prosjektet her blir mye diskutert da, i boken. Men så skjer det noe tragisk. Denne store, betydningsfulle arkitekten Ove Bang, han dør jo i 1942. Og Viksjø og Haugen og Pedersen, de overtar umiddelbart Bangs kontor. Og fra disse årene, under krigen, tidlig fase, så tegner Viksjø blant annet på Bakkehaugen kirke. Bakkehaugen kirke har vært tegnet på for Bang over lengre tid, men nå overtar han på en måte ansvaret for dette. Og så går det da bare et år eller to, før han da, som vi allerede har vært inne på, i våren 1944, kommer på Grini. Og der han får sitte på arkitektkontoret, de hadde ventet på han, sier andre, har vi kilder på. Og han kom dit, og han får praktisert en del arkitektur på kveldstid blant annet, og så får han da også denne maleinteressen, som han får utøvet, litt med materialer fra Hans Ryggen, som Øystein nevnte. Og han får også positiv tilbakemelding fra Henrik Sørensen og Reidar Auli, som tidligvis da er der. Reidar Auli er der som medfange, mens Henrik Sørensen er på besøk en gang. Han blir oppmuntret til å fortsette som maler. Vi har da også denne sjakkspilleren, som er fra samme tid. Dette er 44-45. Så kommer freden. Og i den umiddelbare fredstiden, så får Viksjø et viktig oppdrag, nemlig om å utsmykke Paradegaten Karl Johan til kong Haakon og kronprinsen skal komme den 7. juni 45. Og at denne 37-åringen, eller hva er det blir det? Ikke 37, men 35-åringen, får dette oppdraget, er jo påfallende, så ung som han er. Og det er viktig noe av den prestisjen som han tross alt må opparbeide seg. Og dette er jo en viktig historisk markering, ikke sant, for Norge i den etterkrigstiden, hvor han da altså har pyntet med litt uthengsflaggene og kong Haakons monogram oppover Paradegaten. Ja, altså, ja. Så det er bare for meg er det et sterkt bilde, fordi jeg synes det vitner noe om Viksjøs sterke personlighet, og som også gir noen assosiasjoner med tanke på det som skjedde tidligere dette året her. I den umiddelbart etterkrigstiden så har han også et ønske om å bidra til gjenreisningen, og det gjør han blant annet gjennom å bli en viktig boligarkitekt. Her har han blant annet tegnet dette Snippen boligbyggelag på Hovedsæter for Luftforsvarets ansatte. Og det er en interessant sammenstilling av blant annet et 9-etasjes punkthus, og så er det en blokk med saltak og 4 etasjer, og så er det en fin, liten barnehage, blant annet. Så Snippen og det han gjør her blir tidlig noe som får positiv mottagelse i like etter krigen, og det gjør også dette marmorberget på Lambertseter, som da er det første såkalte nabolaget som blir som kommer opp og er ferdigstilt på Lambertseter, og da har Viksjø tegnet disse bygningene som er her langs denne antenneveien, med da ulike former for saltakshus i forskjellige former, og blant annet da også med sydvendte balkongkasser. Han har også et høyere punkthus, blant annet liggende her. Og Viksjø han får i disse kompleksene ros for sine planløsninger, spesielt i dette Snippen-utvalget, i Snippen-komplekset, hvor han hadde tegnet dette 2 rom og kjøkken på en veldig god planløsningsmåte, og blir et forbilde for også andre samtidige arkitekter som jobber med innenfor boligarkitekturen. Og han tar noe av dette selv faktisk, og tilpasser dette, disse planideene, når han selv omformer sin egen leilighet i Sognsveien, etter en brann i 48. Og her ser vi da blant annet dagligstuen med et sånt litt nedsenket tak og biritapet og manilastoler og Viksjøs egne malerier. Dette er tatt da litt ut på 50-tallet, dette fotografiet fra Viksjøs eget hjem. Men ellers så er det jo da veldig mye regjeringsbygningen som opptar ham på 50-tallet. Både selve oppføringen av høyblokka, men også det å planlegge den tilliggende, først T-blokken, før det blir en såkalt Y-blokk.
Og så får han jo en rekke prestisjefylle store monumentale oppgaver da, senere på 50-tallet og også utover på 60-tallet. Slik som vi kjenner for eksempel da, enten det er standard telefon- og kabelfabrikk, som også da typisk nok her er vist fra, med et skråblikk, eller det for eksempel er da Oslo helseråd. I dag så måtte jeg for å varme opp litt da, så gikk jeg forbi denne bygningen, og det var en fin opplevelse. Og da ser vi noe av Vikersjøs eller sånn skulpturale karakter i disse bygningene, som også overflatemessig står som en sånn kontrast til for eksempel en annen norsk arkitekt som vant mange monumentale oppgaver, nemlig da Nils Holter, men mer som har denne curtain wall glassfasaden, mens da Vikersjøs har denne materialiteten i naturbetongen. Og det leder oss over til dette temaet om betong og ornamentets tilbakekomst. Og jeg skal prøve å snakke litt om hvordan det utvikler seg hos Vikersjø over tid da. Han er jo hos Ove Bang, som sagt, og på det arkitektkontoret der, så er han med i dette samfunnshuset, som er et av Bangs viktigste bygninger. Og i denne festsalen her, så ser vi da et forskallingstak, som da blir satt inn med finerplater i furu, og som arkitekten da får fram en egen fantastisk visuell virkning. Og de kommenterer det også, de synes det er litt mørkt, men det er også en egen estetisk virkning i betongen. Og det er en viktig erfaring da, som han tydeligvis har med seg allerede fra den tiden rundt 1940. Og Vikersjø selv har i hvert fall sagt at han hadde veldig mye ansvar for tegningen av denne sentrumkino. Dette eggeskallformede bygningen. Og så er det denne bygningen dette vestibylprosjektet som i regjeringsbygningen. Og der sa han, var han litt uklar på hva slags type betong han ville ha. Han snakket mer om at fasaden her skulle ha lyse granitt eller marmorplater. Så her var ikke betongen et element som han kommenterte spesifikt. Så går vi fremover. Og det er da en reise som han foretar høsten 48, som han vil gjøre, fordi han har fått nyss om at betong er blitt et viktig element i sveitsisk arkitektur. Så han vil gjøre en reise sammen med byggelederen for å se på nyere sveitsisk arkitektur. Og i etterkrigstiden så får også en annen arkitekt, som Auguste Perret, den franske arkitekten, betongarkitekten, også en viss oppmerksomhet, blant annet med en utstilling i Kunstnernes hus. Det som jeg fester meg med, det er at etter Vikersjø har tatt denne turen til Sydeuropa i høsten 48 og kom hjem, så skifter han malteknikk. Plutselig så begynner han nå å risse maleriene sine mye mer inn. Han skraper det inn. Her ser vi da blant annet en skapdør til dette nyrenoverte hjemmet hans. Og her ser vi et annet rissemaleri. Han begynner å skjære inn i flaten og skifte tydelig teknikk. Og det kobler jeg da til at han blant annet da, i Paris har sett på arbeider av Jean Dubuffet, eller blitt oppmerksom på disse arbeidene til Jean Dubuffet. Den litt naivistiske stilen, men som også var veldig opptatt av sand og ristet inn og andre overflatevirkninger. Så jeg har jo kalt dette kapittelet også returen til avantgarde. Nå er han jo helt på høyde med denne art brut-fenomenet som er i Paris på den tiden. Og vi ser også at han gjør denne teknikken selv i disse arkitektoniske prosjektene sine. Så har han den sammenstillingen, og vi kan også se koblingen til hans samtidige malerier. Og maleriene er også noe som, den ristekningen har også en kobling altså til det han samtidig prøver med innenfor betongen. Og Vikersjø, han skriver et mat i 1949-50, men som ble publisert i 1951, hvor han har dette statementet sitt. Hvorfor skal et betonghus se ut som det er laget av murstein eller naturstein? Det må være en forsmedelse for betongen å bli skjult bak en trykkfasthet og en forvitringsmotstand som er langt dårligere enn dens egen.
Altså han vil jo at betongen skal snakke i seg selv uten at man skal ta på den, disse steinplatene eller teglstensplater og legge det utenpå. Og det har han altså nå umiddelbart begynt med å eksperimentere med våren 1949. Og da har vi, som boken kommenterer litt, noen undersøkelser hvor han gjør noen betongprøvinger fra denne tiden. Og her har han blant annet prøvd disse teknikkene ut i noen moduler på 30x30x15 cm. Og her ser vi da to ulike teknikker. Her er det en såkalt prikkhamret betong i de tre nederste, og så skal det være en sandblåsteknikk her oppe. Og han gjør dette nå i en sånn lys sementblanding, for han vil ha en lys betongvirkning. Og han sier selv da at han synes denne estetiske løsningen er å anbefale. Og dette tegner han da også inn denne form for mønsterbehandlingen i en hvit betong. Han vil at regjeringsbygningen nå skal bli en form for hvit edelbetong. Og så tegner han dette inn da på utkast til regjeringsbygningen, og han tar da opp dette eksempelet, som han også får illustrert som en sånn kiosk-eksempel, hvor han legger disse rektanglefeltene. Det blir da tatt opp i også eksteriørtegningene. Enten det er det korsformede mønstret som vi ser her, eller da dette rektangulære mønstret som vi ser i dette eksempelet. Ja. Går litt sakte frem enn jeg hadde tenkt her, men vi får se hvordan det går. Ja, så får han realisert litt noen bygninger. Her ser vi blant annet fra Oslo Bymuseum, som sikkert mange av dere kjenner, hvor han har en sånn liten velvet skallkonstruksjon. Og så begynner han å få eksperimentere litt i annen form for betong, og det gjør han blant annet da i denne fiskerifagskolen. Og her begynner han da å sette inn lektere i forskalingen, som gjør at det får et sånt stripemønster i veggflatene. Så han reagerer jo på denne rene overflaten. Han vil ha en form for mønster i fasadevirkningene. Her ser vi også da et annet foto fra denne fiskerifagskolen. Og også i dette Oslo Bånd og Listefabrikk på Rodeløkka, der er det en mer sånn litt lys-grønnaktig betong, så har han trukket inn denne teknikken. Men her får han ikke realisert det han egentlig ønsker, for her hadde han planlagt å gjøre dette med en såkalt sandblåst betong, men entreprenøren tør ikke, for dette blir gjort om vinteren, og da er herdeaspektet litt mer risikofylt, så her ble det da, endte det opp med å bli en prikkhamret løsning fremfor den sandblåsteknikken. Så har vi dette hyblus for stortingsmenn, som altså lå der som SAS-hotellet i dag ligger, som han jobber mye med. Her ser vi også at dette bygget opprinnelig var planlagt med horisontale striper. Og også når det blir oppført på bakgårdsfasaden, så er det horisontale striper. Men så skjer det noe alvorlig her, hvor det kommer inn noen toller i betongen, som skaper en form for stress i selve byggeprosessen. For disse stripene var også da tiltenkt hovedfasaden. Og så må Viksjø da omarbeide disse tegningene til å bli mer et form for sjablongmønster. Og det er det da blir. Altså, her er en krise som hele arkitektkontoret blir bedt om å møte opp på byggeplassene, sett av sånne ting, og så blir da fremfor disse sandblåste strekene, så blir det da et sjablongmønster i stedet i denne veldig så betydningsfulle fasaden. Ja. Og det er også andre samtidige prosjekter. Her ser vi da blant annet Kanalbroen og Tønsberg, som han gjør dette med. Og vi ser det da også hvordan han eksperimenterer i dette med blant annet dette sommerhuset som han da gjør for sin familie i Larvik, der vi også får fram denne overflatevirkningen med bruken av betong og sjablongmønster. Og den ser vi også da blant annet i denne enebolig Ystgård i denne nisjen som er ut fra dette stuevolumet. Viksjø han provoserer jo fordi han på en måte gjeninnfører ornamentet i arkitekturen. Og i begynnelsen så
er man både positiv, man får mye positiv respons for det, men også en del av avantgarden, den såkalte Pagon-miljøet, er kritiske til det. Her ser vi da også fra regjeringsbygningen, hvor han også har denne tulipansøylen, som viser frem denne form for sjablongdekor som han gjør. Og den er også litt interessant, for denne tulipanmønstret kan vi jo finne igjen i norsk folkekunst, som er et viktig motiv, og det er en referanse nærmest også til det norske i det han gjør. Men vi må prøve å si noen ord også om hvordan kunstner, arkitekten som kurator, modet seg litt over tid. Da ser vi blant annet et interiørfoto da fra Norsk Hydrobygge. I disse tegningene, i denne vestibyltegningen fra 1940, så har jeg da blant annet merket meg at vi har noen figurer her nede som inngår i en skulpturgruppe. Og det er ikke tilfeldig, for her mener jeg da at vi ikke refererer til et arbeid av Henry Moore, altså hans første arkitektoniske arbeid faktisk, et skulpturarbeid, som da inngår i et byggverk av Serge Chamarieff, og som det også er veldig viktige landskapsarkitekter knyttet til. Så her er det en referanse til Henry Moore i denne, hvordan han bearbeider skulpturen. I et annet grep som han også gjør i dette prosjektet, så refererer han da til Le Corbusier i hvordan man kan bruke en skulptur satt utenfor selve bygningsvolumet. Ja, så det er en god del referanser i Vikslers arbeider som er veldig interessante, og som også viser at han er helt oppdatert på det som samtidig skjer, og som også har en meningsbetydning i hvordan han tenker bygget, både med blikk på og blikk ut. Så har vi da 1946, hvor han da får dette oppdraget om å faktisk begynne å oppføre regjeringsbygningen, men da er han mye mer tradisjonell. Nå er den mye mer figurativ, det er det der med seiersøylen som kommer frem, og det er en rekke figurative skulpturer som blir stans på et pedament. Dette er ikke avantgarden. Men rundt denne tiden, det vil si litt før, så får han jo i dette Bakkehaven kirke erfaring med å jobbe med kunstnere, hvor han da er involvert i dette prosjektet, hvor det samtidig er en Kolsrud som er kunstnerisk konsulent. Og i Bakkehaven kirke så blir jo da Hanna Ryggen trukket inn for at hun skal utsmykke en del av disse arbeidene. Og Vikstrø også er tungt involvert og skriver et lengre notat om dette samarbeidet med kunstnerne. Og i 1945 så snakkes det også om at kanskje Kai Fjell skal utføre alteret. Når det gjelder denne vestibylen, har vi ikke så mange tegninger igjen. Det er litt påfallende at ikke utsmykningen er der. Men vi ser det blant annet her fra denne vestibylehålen, hvor også Hanna Ryggen synes å kanskje vært påtenkt en viss rolle. Vi kan også ta andre tegninger fra regjeringsbygningen, blant annet fra 1949, hvor han tydeligvis refererer til en liten kinobygning av Werner Frey, som han har funnet i Schweiz, men hvor da betongen begynner å og forskallingen begynner å bli synlig, og som nå begynner å få sitt egen visuelle uttrykk. Og et veldig beskjeden lite prosjekt er en liten barnehage som vi har vært innom tidligere, på denne snippen, hvor han da, hans assistent Kospar Fosk, tegner inn noen barnetegninger. Disse kan jo være helt tilfeldige, men det er ikke nødvendigvis helt tilfeldige, for helt samtidig så snakker også Asger Jorn, denne Cobra-kunstneren, om noe av det samme, og illustrerer noe av det samme, så at det har en påfallende referanse, og Oskar Jørn skriver om utsmykning og arkitektur fra akkurat samme tidsrom. Å tenke bygningen som skulptur blir også viktig for Vikstrø disse årene, og han får inn denne mer ekspressive maleteknikken samtidig. Dette er jo ting som blant annet Øystein da også har berørt tidligere. Den første realiseringen på dette, det får han da inn med denne stortingsmennes jubelhus, hvor han gjør noen enkle, figurative, sandblåste utsmykningsarbeider på inngangspartiet, og også i disse andre arbeidene som vi var litt innom tidligere, eller det vil si forrige uke. Vikstrø var mye til å reiste. Eller de reisene han gjorde var også veldig betydningsfulle. Her så har vi et foto fra 1954, hvor han har vært i Vans, og Vans er også en
det at han har vært i Vans og sett blant annet dette arbeidet det skjer, det er viktig. For i Vans så er det også en viktig kirke som da blant annet Matisse har utsmykket. Og det tror vi kan ha betydning da. Og i år etter 1955 så reiser han på en større tur om våren, hvor han blant annet da oppsøker kollegaer og sender dem postkort med Pablo Picasso, er innom og besøker Picasso-veggen i en av dette kunstnerpersonatet. Denne tiden i 1955 så ble han sannsynligvis også oppmerksom på det som skjer under planleggingen av den såkalte UNESCO-bygningen, og hvilke kunstnere som skal være involvert i den. For i den UNESCO-bygningen så skal Picasso for første gang gjøre et monumentalt utsmykningsoppdrag. Og så er det også andre kunstnere som Rå, Carl Appel og andre som blir involvert i utsmykningen av denne UNESCO-bygningen. Og det gjør at jeg tror Wikström begynner å tenke litt annerledes om hvordan han kan utføre kuratorrollen. Det kan både være figurativ kunst, og det kan være mer, hva skal vi si, mer abstrakte arbeider. For dette er liksom eliten som i og for seg innenfor kunsten, men som representerer ulike retninger. Og det er jo også en Henry Moore-skulptur foran en av disse bygningene. Så drar han videre til dette Kallakes-bygningen, og her ser vi noen hans skisser fra denne tiden. Og han skriver også et kort hjem, at han begynner å få dreis på malingen, og virker veldig fornøyd. Men bare et par dager etterpå så møter han dette paret her, altså Inge Sitter og Carl Nesjar. Og så kommer det et nytt kort, får ikke tak på malingen, reiser hjem nå. Og da kan vi lure på hva som har skjedd akkurat i mellomtiden mellom disse få dagene, og da tolker jeg det til at kanskje disse litt kritiske unge parret kanskje har vært litt hard mot Wikströms malerier. I hvert fall så kan vi synes som det er et vending hos Wikström i hans malerier rundt 1955, hvor han blir positiv, involverer dette unge kunstnerparret, men han kanskje også trekker sin egen kunstneriske egenskap litt i tvil. Ja, og da vet vi jo, som vi kjenner til, så begynner dette samarbeidet med Sitter og Nesjar i regjeringsbygningen. Men også da hvor Wikström selv har blant annet en egen utsmykning inn i den 14. etasje. Og så gjør han da også parallelle oppdrag, Wikström, som vi har vært inne på litt tidligere, med denne utsmykningen som han utfører på sitt eget sommerhus, basert delvis på tegninger som han selv har utført da. Wikström selv også får jo gjort utsmykning, blant annet på denne gavelveggen i Høylbokken, som man lurer på om man prøvde å engasjere Henry Moore til, men som han ikke fikk til. Men vi har litt ulike typer kilder som ikke har helt bekreftet dette. Men vi har ulike skisser som viser hvordan Wikström selv tenkte alternative utforminger av denne gavelveggen. Og mange av dem har liksom litt helleristninger, motiver, eller med litt dragestil og mye annet. Så Wikström var nok opptatt av å integrere elementer av norsk kunst inn i sin egen utsmykning. Og det er jo en likhetstrekk i hvordan disse innriste portalstolpene i stobber og loft eller stavkirker har en fellestrekk med denne sandblåsningsteknikken hos Wikström. Kai Fjell er jo også en kunstner som ble viktig for Wikström, og som han også samarbeider med, og som vi har da blant annet disse forleggene fra. Og tilbake til dette tidspunktet i Vans, og denne kirken, hvor han da ser Matisse sin utsmykning. Og Matisse sin utsmykning er karakteristisk fordi den har mor og barn illustrasjoner, og så er det også at det er helfigurer av utsmykningene. Og det synes å ha inspirert Wikström til også at noe av denne teknikken kan overføres til hans Bakkehaugen kirke, hvor da Kai Fjell blir engasjert, mens det da er Carl Nesjar som gjør selve utføringen, og at det er et slektskap her i denne tenkningen her. Jeg skal begynne med å nærme meg slutten nå, bare kort. Vi avslutter litt med Hanna Ryggen. Det var jo litt slik at teppekunst, tekstilkunst, hadde en ganske høy status etter krigen.
og ble fremhevet som en viktig modernistisk kunstart. Og delvis fordi teppet fikk en egen sånn vegg som stod utenpå veggen, og det var en haptisk følsomhet ved det. Og så var det også noe at den teppene var mobile, de kunne flyttes på, og det var litt sånn referanser litt til middelalderens bruk av tepper, og at de kunne være mobile. Så det hadde en modernistisk status, og han der ryggen ble jo da en som han vender tilbake til, og som han hadde lovet at han skulle utsmykke Bakkehaugen kirken, men som da av økonomiske grunner ble skrinlagt, og Kai Fjell, som vi akkurat sett, kom inn, men så får han da engasjert han der ryggen til å gjøre dette Vi lever på en stjerne i regjeringsbygningen, som da blir også et viktig utsmykningsoppdrag der. Og hvis vi bare går et år, halvandet år frem der, så når Vigsla er 50 år i 1960, så lager Hanna Ryggen dette sjølenarbeidet, som er et portrett av liksom, trønderen og kongeportrettet av Vigsjø, som også kanskje har litt referanse til Rå. Øystein Ustedt og jeg diskuterte det litt, og det kan være en liten spark til Vigsjø, fordi han på denne tiden jobbet også med å engasjere med Rå i sin utsmykning. Men det er ikke noe tvil om at Vigsjø var veldig stolt over dette, og hang dette bildet blant annet på peisen i sin egen stue i sommerhytta i Larvik. Ja, jeg tenkte det var et sånt siste lite bilde. Så da tror jeg sier takk for meg. Og vi har fått noen spørsmål fra våre seere. Det første spørsmålet handler om forholdet mellom Vigsjø og ryggen. Vet du noe, kan du si noe mer om det? Om forholdet mellom Vigsjø og hans og hans ryggen, og om han dro til Ørlandet noen gang, Vigsjø? Det kan hende at vi kan koble inn Øystein Ustedt på dette, men de hadde jo helt klart en relasjon. Det virker som det er brevforbindelse mellom dem, og i de brevforbindelsene så kan vi lese at det er en tett relasjon med dem. Jeg vil tro at han var på Ørlandet, men jeg vet ikke helt nok om det, men jeg absolutt tro det. Og Vigsjø, han omtaler, når han skriver til byggekomiteen i regjeringsbygningen, så omtaler han Hanna Ryggen som vår største kunstner etter Edvard Munch. Og det bare viser hvor høyt han verdsatte da denne kvinnelige kunstneren. Så var det et annet spørsmål. Var det virkelig barnetegninger som ble brukt som forlegg for dekoren i barnehagen, og er bygget bevart i dag? Jeg vet faktisk ikke. Jeg har ikke oppsøkt det. Jeg har sett det, men jeg har ikke vært inne i det. Men nå er det noen år siden, så jeg er ikke helt sikker. Men ja, altså, det var barnetegninger. Der står det at det var barnetegninger som, i presentasjonen i byggekunst, som liksom lå til grunn, som han Kostbar Foss da skal ha overført faktisk til den lille peisen der. Ja da. Men jeg må sjekke opp om de faktisk eksisterer, har jeg ikke tenkt på. Nei, godt spørsmål. Ja. Og så har vi et siste spørsmål om hvor man kan få tak i denne boken. Overalt, er det ikke det? Nei, jeg vet ikke. Men det er hyggelig det. Nei, men den selges jo på Nordli og på Nasjonalmuseet, tror jeg har den, og flere steder. Ja. Da ønsker jeg å takke deg for at du ville komme og fortelle om både personen og arkitekten Erling Vigsjø. Og ikke minst takk til dere hjemme som har sett på, lagt inn kommentarer og stilt spørsmål til oss. Som nevnt så har vi jo en ferdig montert utstilling i Nasjonalmuseet Arkitektur, som vi bare gleder oss veldig til å åpne, og det gjør vi jo så fort vi får anledning til det. Men i mellomtiden så vil vi produsere enda mer digitalt innhold, så det bare følger med på nettsiden vår og i sosiale medier. Takk for i kveld.